Ja, dere stiftet allerede kjent bekjennskap med min beste venn. Hører dere enda? Ja, fint, ja. Dette min beste venn, Megafonen. Jeg har veldig mye nytte og glede av å eie en sånn. Veldig kjekk ting å ha. Jeg tjener mye penger på den. Jeg reiser mye land og strand rundt. Jeg kjørte til Fredrikstad for to uker siden. Tjente jeg 4500 på bøter. Bare stikker den ut av vinduet på bilen, og så det sånn... Kommer ta bilen en gang. Folk stusser litt på at det står Sparebanken Nord på Giron, da, men de betaler... En stund stod det Finance Credit, da var det ingen som betalte, men... Jo, jeg har... Som Espen sa, jeg har en stor lidenskap. Jeg fryktelig glad i iskrem. Helt sant, jeg fikk softseismaskin til bursdagen min. Jeg fylte 30 år. Og jeg vanvittig glad i iskrem, og jeg synes det dritspennende hver vår, for det alltid sånn nyheter på iskremkartet, ikke sant? Man går innom, og så alltid nyheter, hva på Henning Olsen og Drammen sist, og vet ikke om du husker, for det begynner å bli en par tre år siden, tror jeg, så hadde Drammen sist en jævla bra iskrem. De hadde nemlig iskremen Baywatch. TV-serien fikk egen iskrem. Jeg ble skuffet når jeg spiste den. Det smakte ikke silikon, men... Men vi har hatt veldig mye bra iskrem i Norge. Vi har hatt veldig mye bra iskrem. Vi har jo hatt Drillo hatt egen is. Solkjær. Myggen. Snart kommer sikkert... Kjetil Rekdal-isen kommer sikkert snart nå. Litt sånn alvorlig bitteris, litt sånn... ikke god. Tom Nordli-isen, litt sånn feit, svær, ekkel is. Litt sånn... Jon Karevisen kommer sikkert litt sånn glatt sjokoladeis med gullkjeder og... Følger med en liten sånn babyis på siden. Er den min, eller? Ja, ok, den min, ja. Men der gruer meg mest til Nils Arne Eggenisen kommer. Nils Arne Eggenisen, isen som slikker seg selv. Det er god is, ja! Det er bare sånn frossen tunge som kommer og... Når det gjelder dette her med kvinner og damer, det var mye lettere å deale dame på barneskolen, føler jeg. Det var jo mye lettere å deale dame på barneskolen. Sangleker var sjekketriks på barneskolen, du husker det? Ikke sant? Det kom to jenter, la-la-la-la. Ikke sant? Det var sånn, slapp av ring, så slår det seg, hatcha, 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 hatcha. Og den du slo på ble det jo faen meg sammen, ikke sant? Spørring, ikke sant? Det var... Vi skulle jo hatt det nå, vet du. Du står i taxikø på lørdag, ikke sant? Tyven, tyven skal du hete, du blir meg med hjem. Og hvor har det blitt av spørringa? Vi drev og spurte hverandre, det skulle vært sånn nå, ikke sant? Du er på byen her på Latter, for eksempel, og så ser du en søt jente i barn, og så bare sender du bort kompisen din. Hei du, jeg skal spørre deg fra han der borte. Om du vil være med hjem. Sier du nei, så er det kødd. Tusen takk for meg, det har vært moro å være sammen.